Hei sann og hoppsann, Mikael her, og ja, som dere ser i bakgrunnen her nå, så er det Challenge Mandag. Og i dag er det en Challenge Mandag med Jewel Pistol og Choy Knife, og så har jeg perks som Lightweight Flak Jacket, Scavenger og Extreme Conditioning, og to Combat Axe, ja. Perk 1, Greed og Danger Close, så yep. Vi skal egentlig bare starte en Revolution Team Deathmatch, tror jeg vi tar, så slett den blir veldig langt frem, og egentlig kjapp meg nå før jeg skal legge meg. For jeg skal gjøre den her, laste den opp, og sette på sånn schedule upload, og schedule upload må du ha dagen før, har jeg funnet ut, tror jeg. Eller så kan du ha litt regn før, jeg vet ikke, jeg kan ikke helt om det her, men jeg har bare testet ut litt forskjellig og sånn, men ja, vi skal prøve å få tak i en grind, fordi det mappet liker jeg veldig bra. Yeah, så vi får se da hvordan det går med oss. Yeah, fikk vi grind også, vet du. Dæven, hvor flott det der er. Hva er deres favorittmap på Revolution? Er det grind? Er det overflow? Nei, ikke overflow. Er det mirage? Hva faen skjer nå da? Jeg skal grinde. Er det Hyrule, eller er det din siste bane? Jeg ikke husker hva jeg heter. I don't remember. Men same shit, dere husker jeg sikkert. Så gjerne legg igjen en kommentar om det, fordi jeg tror nok mesteparten liker grind, men jeg synes faktisk den banen med dere, hva heter det? Hva heter det? Demningen. Jeg husker ikke hva mappet heter, det er mappet. Men den, what the fuck happened? Vi begynner på nytt ved. Det mappet med demningen, det synes jeg er ganske bra også. Det er mange som ikke liker, men jeg synes faktisk det er ganske bra. Og så kommer vi kanskje midt i en match, og det håper jeg vi ikke gjør. Det var grind, men jeg håper vi er nettopp å starte. Eller så får vi ta to runder. Ja, vi har nettopp startet, så det går helt super duper bra det der. Jewel Wield B23R, ja. Og der fikk vi en dobbelt kill med en gang. Oi, der sto det en jækla Remington. Men skulle jo kaste vi en Trophy Knife. Oh, fuck, ja. Fuck it, fuck. Sorry, men jeg skal prøve et jo, forresten, det skal jeg si litt regn om. Kan dere, hvis dere vil, så kan dere gjerne legge noen temaforslag til ting jeg kan snakke om i commentary, så å, fy faen, han hadde jævlig mikk. For eksempel, snakk litt om, ja, fremtiden i YouTube-fremtid og alt sånt der. Det har alltid vært kos, fordi som oftest når jeg gjør commentaries, så er ikke alltid jeg har et tema jeg skal snakke om. Og så da til slutt så, nei, finner ikke noe tema og gjør en live commentary liksom. Og live commentaries synes jeg har vært tatt over litt mye i kanalen min, og det kan gå til at det er supert, men jeg vet ikke hva dere liker helt da. Nå er ikke jeg den beste spilleren heller, så dere får ikke den beste live commentariesen, men som jeg ser på for eksempel Team Martin og sånn, hvis de har en live commentary, så de snakker ikke så veldig mye heller. Da de er kan fokusere ganske mye, og da blir de stille dem også. Sorry. Sorry at jeg ble stille. Ikke sorry, men sorry. Nei, faen, ble det bare tull her. Nei, jeg var jo bak veggen for fuck's sake. Faen, men her skal vi få til, og hver gang det er live commentary, så glemmer jeg å endre på scorestreaksen min. Det er liksom, jeg tror ikke jeg klarer å få til så mye streak i en live commentary. Da skal jeg være god. Da skal jeg fokusere som faen og ikke snakke så veldig mye. Så klart, hvis jeg fokuserer mye mer enn jeg gjør, og ikke snakker i hele tatt nesten, da blir det ikke en live kommentar da, men så blir det jo kanskje et bedre gameplay. Men
Det er jo ikke jeg. Nei, fuck! Og på god vet jeg en selvshopper da, men veldig, som jeg sa der, så blir jeg kanskje mye mer stille når jeg fokuserer, og ja, det er vel egentlig vanlig til alle sammen da, men er en tendens til å gjøre det til vanlig også, liksom. Og fy, jeg drept feil person. Men jeg drept ikke feil person, men jeg trodde jeg drept på en gang. Men er det vanlig å sitte i Skype og sånn, så hvis jeg er på en stream og sånn, så blir jeg ganske still. Det har jeg fått en del kommentarer om. Med sånn mye gleder, liksom. Bare at de hører ikke at jeg sier noe, men da er det på grunn av at jeg fokuserer som en, ja, prøver å få til et gameplay, da. Til dere. Nei, du kom ikke her. Da tar teammate noen, sikkert. Nei, jeg tok en øya. Tok en øya. Skal vi se. Men, ja, det var ikke så veldig mange forslag til hva jeg kan gjøre på 1000 abonnenter på 900 abonnenter av videoen min. Det var ikke de fleste, så gjerne legg en kommentar om det. Et eksempel, nei, ikke skyt på meg da, teammate. Et eksempel dere vil ha, liksom. Setup-video, det tviler jeg på at det blir, fordi det har en video som er helt lik nå ut på kanalen på 800 spesial. Så det blir det ikke. Så det kan dere forvente, men jeg legger igjen en annen kommentar om hva dere vil. Om dere vil ha, nei, nå vet jeg ikke noen eksempler da, men for jeg spør jo dere om hjelp. Men ja, jeg tror ikke den live-kommentaren her blir så veldig bra, men det er en challenge mandag, så assist, what the fuck is det? Ja, men 19.8 med dual-pistol, det er jo superdupert egentlig, synes jeg. Det er ikke så veldig dårlig. Så, ja. Men husk å legge igjen flere challenger i tillegg, så jeg får meg noen par challenger. Så, ja. Husk å legge en kommentar om challenge, og en eksempel til noe dere vil se på 1000 abonnenter. For det er ikke lenge igjen, det er jo 60 abonnenter igjen, tror jeg. Jeg kan sjekke, bare fort sjekke her nå, det kanskje. Jepp, det er 57 abonnenter igjen, så har jeg 1000 abonnenter, og det er veldig snart, og ja, vi satser på at vi når det snart her nå, så snakkes neste video. Gjerne legg igjen en like og en kommentar, så blir jeg veldig glad. Og har ikke abonnert ennå, så veldig, nei, gjerne abonner, så snakkes vi. Mikael Dexa, over og ut.